Det offisielt, dere. Jeg har blitt TikTok-gal av å bo med Helen. Yay! Er det en ting jeg lover meg selv, så var det å ikke bli hekta, noe jeg nå har blitt. De siste døgnene så har det gått i TikTok. Jeg har danset Renegade i søvne, og vi har fått naboklager fordi vi har drivet så mye med TikTok. Vi har bodd der i 2 uker, og vi har fått naboklager fordi vi har gjort TikTok. Ja, derfor tenkte jeg av den grunnen at, vet du hva, jeg må faktisk få behov for det lille nye talentet jeg har fått. Jeg har danset Renegade og så derfor tenkte jeg at en gang for alle så skal jeg og Helen lage en liten konkurranse ut av det her. Jeg har lyst til å se hvem av oss som har blitt best på TikTok de siste dagene. Helen er nok litt mer rutta på meg, men jeg vil se om jeg har steppet opp gamet og kommet meg et skritt fremover i hvert fall. Og den som er best i TikTok, den skal selvfølgelig vinne noe. Da tenker jeg at vinneren kan vinne 1000 kroner. Og det vil jeg si er ganske bra til å være god i TikTok. Jeg tenker å rope Helen, hun er på rommet sitt nå, vet ingenting om challengen. Men kjenner jeg hun rett, så tar hun alltid en challenge på strak arm. Så jeg tenker å høre med hun om hun er gira. Sjekk gjerne ut Helen sin, hun heter Din Venn Helen. Og gjerne sjekk ut min, der jeg heter Victoria Skau. Der vil alle disse TikTokene også komme ut. Så jeg får Helen hit, og så er vi klare for TikTok session. Som at vi ikke har gjort det i de siste 72 timene. Da er det et halvt døgn senere. Vi har endelig fått i ræva gir og skal filme denne TikTok-videoen. Jeg gleder meg, jeg vet ikke helt hva det går ut på. Helen har i hvert fall takket ja og takket ja til challengen. Som sagt, accepted. Vi skal ha om å gjøre å lage best TikToks. Jeg bestemmer meg for at vi skal heller fokusere på å lage 3 gode TikToks hver. Vi er jo ikke så få. Jo, vi er litt TikTok-queens. Vi er den nye hype house i Norge. Vi er ikke TikTok-queens, men avhengig. Greit! Jeg fortalte dere så vidt i sted at vi har fått naboklager, og vi kommer sikkert å bli hivet ut etter kvelden i kveld. Men først så kan vi ta litt sånn øving og oppvarming. Vi kan prøve å teste ut noen danser og sånn. Så skal vi gå hver for oss, og så skal vi lage 3 TikToks hver. Kan være alt mulig fra danser til challenger til kreative, morsomme underholdningstiktoks. Og så har jeg bestemt meg for at i stedet for at vi ser på like, så skal vi se på views vi får. Fordi at brått havner den ene av videoene på For You Page, sant? Ok, forbered meg med en Red Bull her for å få opp energi. Ja, og klokka er nå 12 eller noe. Det er natt. Så det er TikTok session is about to begin. Det er noen som har våknet til å se den. Ja, jo. Egentlig så tenkte jeg sånn, ok, den som vinner, vinner 1000 kroner. Men jeg tenkte, kan vi ikke heller en av oss bare, en betaler 1000 kroner mer i husleie? Ja, greit. Jo, men da vinner man i husleie. Greit. Å, herregud. Seriøst? Kjør oppvarming. Jeg skammer meg over at jeg skal gjøre det her litt, for at jeg er 24 år. Vi har jo akkurat lært oss Renegade, og vi er dritt. Hva mener du? Så jeg tenker... Hva mener du? La oss teste. Nei, men... Hæ? Har vi startet? Renegade, Renegade. Nei! Jeg dylte meg! Det er så mye på TikTok, og så kan du ikke ned TikTok den. Som skal være min greie. Men hva heter den loser? Surrender, surrender, nei. Sur. Jeg må faktisk få behov for det lille nye talentet jeg har fått. Sara er mitt forbilde innen TikTok-dansen. Kjære! Bum, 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 bum. Kjære! Kjære! Kjære!
Det printer av meg selv. Så nå kan vi det. Så nå skal vi gå og bli TikTok-kjendiser. Ja, TikTok famous. Vær så god, bare ta et kamera og gå. Okay, så do your magic. Okay. Ok, så Helena har gått på rommet, og jeg skal lage de tre TikToksene, og jeg aner egentlig ikke hva jeg skal lage. Først så tror jeg jeg lager en ganske simpel en. Dere har helt garantert hørt om Addison Rae, som er sånn en TikTok-gud. Hun har sånn facial expression, som er sånn, hun har blitt super famous for det. Så jeg tenker, la oss bare prøve det. Kommer sikkert til å se kjempedum ut. Hvordan duetter man? Helen! Hvordan duetter man? Kanskje jeg må se litt like på da? Nei, gud, hva er det jeg driver med? Så utrolig grusomt. Jeg angrer. Neste er en sykt populær TikTok-dans som dere kan se her. Vet ikke hvordan det kommer til å gå, men tenker vi bare kjøre på og tester. Åh, gode gud. Åh gud, jeg kan jo ikke det her. Dette går så dårlig. Nå har jeg helt seriøst prøvd 1 000 000 ganger. Prøve å få til den jækla dansen. Altså, gud. TikTok er et tålmodighetsprosjekt. Dette er vanskelig greier, ass. Hva er det etter det? Siste ut blir dansen Feeling Good. Jeg føler at TikTok-dansere har blitt mest ryttet på. Ja, det så vi jo. Jeg tror den kan gå litt bedre. Ok, det var siste. Så, take it away! Da skal jeg starte med den første, og det er i en mørk tid som denne er det viktig å huske på en ting. Prikk, prikk, prikk. Neste bilde. Det finnes alltid lys i kjøleskapet. Den er litt søt. Nå mener jeg all verdens rykke. Sånn, da må jeg filme med vanlig kamera. Og så må jeg drikke litt drikke. Det går. Sånn. Og så må jeg bare holde det litt lukka i noen sekunder, sånn at folk rekker å lese hva det står over. Jeg tenker det er greit. Nå var det noe som datt ned, og det var helt sikkert telefonen min. Det gikk bra. Flott. Mørkt, mørkt, mørkt. Så åpner jeg. Morsom type. En, done. Neste er took a full 180. At jeg går og minder mine egne businesser. Mine egne businesser. Ok. Så later jeg som jeg går. Eller jeg trenger ikke å late som jeg går. Jeg kan jo gå på ekte. Bra. Fikk med litt dobbeltanke der også. Litt gøy. Nummer to. Sjekk. Nummer tre. Ok, når du og bestvennen din tror dere kan lese hverandres tanker, da må jeg ha en hårstrekk, sånn at jeg på en måte kan være en annen person. To sek. Ok, jeg fant en lue. Jeg vet ikke hvem det er sin. Så da skal det være ansiktsuttrykk, si mer enn 1000 ord. Det første jeg starter med er at jeg skal tenke, det var han jeg hukket med på byen i helgen, ikke snu deg. Ok. Naboen tenker, hva i helvete er det de driver med? Var det en grei? Nei, det er ansiktsuttrykket så veldig rart ut. Nei. Hæ? Hvordan sier man det? Jeg vet ikke helt. Og så skal jeg være den andre personen. Litt skuespiller her. Ok, jeg bare øvde meg på ansiktsuttrykket, det var derfor jeg gjorde sånn. Vent da, hvor må jeg se nå da? Hun så dit, og da ser jeg på en måte der, ja.
Vent da, hvor ser jeg? Ok, han var kjekk, ikke sant? Mhm. Herregud. Ja. Det blir sikkert bra. Skal liksom dytte henne bort. Skal vi ikke gjøre det? Dette blir ikke noe morsomt. Da er jeg ferdig. Nå skal jeg bare redigere det, så får vi se. Ble det gøy? Klokka er nå 1:30 på natta! Og vi begynner å bli overtrøtt. Ikke jeg. Jeg er litt, men skal gi seg snart. Jeg må poppe en Red Bull snart, og så er vi oppe og nikker igjen. Vi har begge filmet ferdig TikTok-videoene. Vi har ikke sett hverandre, så vi skal snart publisere. Jeg dør! Du glemmer å bruke den effekten du bruker, da. Hva da? Hva bruker du den? Face-effekten. Ja, men det dreit deg. Du var veldig søt da. Siste dans. Jeg kjører på med danser, for jeg har blitt en dance star. Det er ikke noe danse-tiktoks. Nei, men du er mer rutta på å lage funny tiktoks enn hva jeg er. Jeg kom inn i tiktok-gamen nå veldig nylig. Fordi at jeg tar det. Det er derfor det er best for meg å få danse litt. Ok, nummer 1 har som caption. Hva gjør deg glad? Oi! Du er jo funny. Ansiktsuttrykk ser mer enn 1000 år. Du er så gøy! Jeg tror jeg holder på å sovne stående nå. Klokka er 01:49. Og jeg tenker nå, siden du var litt treigere på å legge ut TikToks enn meg, jeg har allerede lagt dem ut, så jeg tenker la oss bare vente til morgen tidlig. Fordi nå er det så få som er pålogget på TikTok uansett. Så da kan vi egentlig se morgen tidlig, gir dere en update da, på hvem som vinner 1000 forbanna kroner. Yay! Ok, så snakkes vi morgen tidlig, og så er jeg veldig spent. Jeg ønsker oss lykke til. Det er en ny dag, dere. Vi har akkurat stått opp, og vi er veldig spente på å gå og sjekke TikTok nå. Se hvem som har fått flest views over natta. Ja, rett og slett hvem som er den heldige vinneren av 1000 kroner. Jeg er spent. Jeg tenker at du kan få lov til å gå inn, og så kan du reveale for oss. Nå er jeg dritspent, faktisk. Jeg er faktisk skikkelig nervøs på ekte. Jeg har følelsen på at Helene vinner. Fordi hun er mye mer kreativ og morsom på TikTok enn hva jeg er. Jeg er bare sånn, later som jeg er Charlie, liksom. Jeg føler som at du vinner, fordi du har mange flere følgere enn meg. Ok? Ok. Og vinneren av denne konkurransen er meg! Hæ? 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 Særlig få se. Det er sant. Det er sant. Ok, så på den ene har jeg 23,7, den andre 12,1 og den andre 7000. Gratulerer, du har vunnet en måneds billigere husleie. Wow, det er ganske digg. Hei, sveis! Ha det! Hei, sveis! Ha det! Da kårer vi nye TikTok Queen Hype House-dronninga. Nye addisen, eller hva? Og om dere har lyst til å se flere TikTok-videoer, så er det også bare å kommentere det nedenfor. TikTok har jo blitt så sjukt populært, så jeg skjønner jo at dere digger det. Jeg skal prøve å bli bedre på TikTok selv. Håper dere likte dagens video. Gjerne gi den en tommel opp, legg inn en kommentar og abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad. Så gleder jeg meg veldig masse til vi snakkes veldig, veldig snart igjen i min neste video. Ha det!